Nå har jeg fått vaska i hele leiligheten, og det kjennes så bra. Men jeg fikk øyemigrene rett før jeg skulle vaske. Nå kjenner jeg det dunker i huet, så jeg bare tenker å ta meg Paracet og en Ibux. Jeg kjenner at det begynner jævlig vondt i huet. Jeg har ikke tid til det i dag, så jeg har fått både Ibux 600 og Paracet 1 gram. Og begge er til smerte ved øyemigrene, så jeg skal bruke begge to. Yes, migrene er så sykt gøy. Klarer ikke å svelge piller. Ok, en gang igjen. Klarer aldri å svelge piller. Nå skal jeg bare få i meg trynstykke. Det er helt idiotisk å ha hestehalen om å få migrene, men jeg klarer ikke å ha hår i trynet akkurat nå. Gleder meg så jævlig til å klippe meg. Fytti rakkeren, det er så jævlig irriterende når man liksom skal få til en bra dag, og så får man migrene. Eller migrene kommer liksom. Jeg orker ikke det. Og det er liksom sånn, det er ikke like ille hver gang, men jeg får øyemigrene eller aura. Migrene med aura. Så starter det alltid med aura, sånn at jeg ser ingenting, det blir sånn blurry. Jeg vet ikke hvorfor det bare kommer oftere og oftere. Det er sikkert fordi at nå som jeg har blitt eldre, så kommer det, ikke sant? Så nå skal jeg bare lage meg et rynstykke. Åh, herregud, jeg greier å prate igjen. Lage meg et rynstykke og spille Animal Crossing. Og så skal Amalie komme her rundt sånn, når hun er ferdig på jobb og sånn. Koser du deg? Ja, er det så fint høst å være ute? Ok, nå er det onsdag, klokka er nå 11:30, jeg har trent, jeg har dusjet, jeg har sminket meg, jeg har spist. Jeg skal til Tønsberg i dag, til i morgen, og i dag skal jeg til frisøren, så jeg skal til frisørkjeden Tango på Foyn. Så nå sitter jeg egentlig bare og venter på om jeg skal kjøre opp nøkkelen til Mila eller ikke, for hun skal sove hos meg mens jeg er borte. Hun skal passe på snusken for meg, snilsen min her. Jeg får egentlig bare se, for jeg ga nøkkelen til Hanna, men ja, sånn. Så jeg skal egentlig bare pakke parkeringen min utenfor her, går ut om et kvarter, så chap, chap, chap. Hei, nå har jeg kommet meg tre. Jeg hadde bestilt en pakke fra henne som har hørt for kjempelenge siden egentlig. Noen uker siden, så hun kom selvfølgelig hjem til Tønsberg og gikk til Oslo selv, men jeg skrev adressen min Oslo. Så tror jeg fant ut hva problemet var, og det var det at jeg har liksom lagret informasjonen min på HM, brukeren min. Og så selv om jeg skriver Oslo, så kommer det til Tønsberg, for ja. Tenkte jeg kunne vise. Først så bestilte jeg meg en brun vest, boblevest, som ser sånn ut. Jeg synes vester er sykt fine, synes ikke du det? Vester er sykt fine, og jeg vet ikke, den er så varm ut og fin ut. Og brunt har jeg veldig lite av når det kommer til liksom vinterklær. Og så har den snøring i livet, så det er jo fint, så man kan snøre den inn og sånn. Ja, så bestilte jeg meg en boblejakke. Svart boblejakke, som jeg tror liksom ligner på den vesten, bare at den er cropped. Det er en sånn cropped. Boblejakke, ja. Det har jeg ikke. Så tenkte jeg, det er jo fint hvis man har liksom en fin bukse som man vil vise fram og sånt, og så ja, jeg tror kanskje venninna mi har en like. Så jeg har bare høy halsen, boblejakke, cropped, og så kan man snøre den også nederst. Og så det siste er bare en strikkagenser i sånn lyseblå farge. Den ser sånn ut. Dritfin, den er skikkelig myk, og så har den sånn V-neck, som jeg synes er fint hvis man har en t-skjort under, eller noen smykker, eller bare kløft. Den er skikkelig myk, og den er sånn oversized, svær. That was what I bought. Det liksom gikk fra det lange håret til kort hår. I dag skal det bli kort. Kort og naturlig. Natural hair. Det var tatueringen jeg har tatt.
Jeg vet ikke, jeg føler jeg ser det bedre hvis man har fødene der, kanskje. Men det kanskje vanskeligere å klippe, da. Jeg tåler, for nå er den litt skrå, jeg tåler litt der. Litt okay. Konsentlig, ok? Ja. Litt, ikke mye, altså. Nå er det i gang, da. Så jeg smører på sånn egyptisk sånn slør. Nå lyser jeg jo kjempesnill mot deg, og skottene burde ha juling. Nå må vi klø papra igjen. Nei, bare få litt sånn throwback til jeg var 18 år og hadde både over kinn og hele bakken. Vi lager nye minner med kort hår. Ja, ikke noe vondt av et sånt, sånt kick. Kommer det da, for å si det samme. Dritfin. Ikke okay, fint? Jo, with this business boom. Det kommer blazer og sånn der koffert igjen på mandag. Ja, nå er det ikke noe vei tilbake akkurat, så det... kjenne meg igjen bakfra, wow! Ja, men jeg liker det. Det er viktigste. Man vender seg til det her fort. Ja, da fikk man endelig gjort det. Tusen takk, Lusse. Good morning from the short-haired girl. Det er torsdag. Jeg våkna opp i red. Jeg sov her i natt. Og jeg våkna opp med det håret her, og det kjennes så jævla konstigt. Jeg føler meg som en ny person. Det er noe deilig med det. Det er det absolutt. Men det er også veldig rart. Nå så skal jeg kjøre opp på lokalbutikken her. Den nærmeste butikken. Fordi at jeg må kjøpe noe greier til et samarbeid. Og så ser jeg. Og så så jeg også at mamma glemte et eller annet til middagen, tror jeg. Jeg rana mamma for all sminka jeg kunne finne i skapet hennes. Det er egentlig ganske mye mer enn det jeg trodde, for hun har fått veldig mye av meg. Hun er veldig kresen på sminke, for hun bruker ikke sminke så mye. Så jeg fant noe Bare Minerals, Mineral Foundation, NYX, Concealer. Hun har jo ikke facepaletten mitt lenger. Skal jeg si dere hvorfor? Lillebror min, Hans Ivar, han hadde en fest i sommer. Og da var det altså to frekke jenter som stjerte facepaletten til mamma fra AI Computer. Og to børster. Eller en børste var det kanskje, den svære børsten. Fy faen og frekt, og Hans Ivar kjente dem ikke engang. De bare kom innom og så stakk dem en gang. Så de var vel bare på røvere jakt da. Så dere kan jo gjerne sende meg en DM. Så kan dere fortelle hvem dere er, og så gjerne gi det tilbake. Stjerling, det tolererer man ikke. True fans would never steal. Så nei, da brukte jeg alt annet hun hadde, og det ble egentlig ganske greit. Det var ikke planen min å sminke meg i dag, men jeg bare, når man har nytt hår, så liker man jo også føle seg litt fresh da, ikke sant? Nå skal jeg inn, kjøpe det jeg skal, og så snakke oss med. Oi, det er tirsdag. I går så var jeg bare helt ute. Orket ikke å filme noen ting. Ja, jeg orket ikke å filme noen ting i går, eller gjøre noen ting egentlig, fordi at jeg var så sliten. Altså, nå har det vært både viksen og event fra klokka 12 dagen etter på lørdag til å dra ut på lørdag. Så jeg bare måtte slappe av i går. Jeg hadde ikke noe energi. Men jeg har i hvert fall fått på meg noe treningstøy, så jeg skal trene snart. Jeg bare venter på klart signal fra Hanna. Klokka er faktisk snart 11:30. Vi pleier å trene ganske tidlig, men i dag så bare, nei. Jeg kjente at jeg trengte å ikke trene så jævla tidlig i dag. Har fortsatt kort hår. Lille fise håret her, liksom. Skal få dusje håret og sånt etterpå. Sånn skjer. Jeg har i hvert fall hatt en veldig fin helg. Jeg bare blir veldig sliten av det. Dere som også er introvert og trenger å lade batterier. Vet du hva jeg snakker om? Jeg blir så sliten. Og det er så sykt mange nye folk man møter. Eller altså, ja, det også. Sånn som viksen da. Altså en prisutdeling for
influensere. Og jeg synes egentlig sånt er veldig overfladisk. Jeg dro jo dit bare for å støtte vennene mine, som var i finalen og sånt. Men man går på den der røde matta, som at man skulle vært Paris Hilton. Så, men jeg koset meg, jeg var med masse folk jeg er glad i hele helgen. Møtte masse nye mennesker som jeg Loki kjenner, men aldri har møtt før, for eksempel. Nei, jeg synes det bare var skikkelig hyggelig. Så er det så mange nye på Vixen, sånn TikToker og sånt, og det synes jeg er skikkelig hyggelig, fordi influensere er ikke bare bloggere, liksom. Altså, de som fortsatt mener det, kan jo bare suge tenker jeg. Jeg vet ikke helt hva jeg skal i dag. Jeg lagde grønnsakssuppe i går, det var jævlig godt. Og det er en skikkelig sånn deilig balanse om dagen, med noen uker så er det jævlig mye å gjøre. Og så en annen uke så er det så chill og rolig, og jeg er sånn, yay, liksom. I morgen så tror jeg faen meg at jeg skal på et event, når jeg tenker meg om. Eminelli, skal jeg ikke det? Veldig masse eventer i det siste. Jeg er ekstremt takknemlig for at jeg blir invitert. At folk tenker på meg, og jeg er veldig glad for det. Jeg tror jeg skal på Nelly-event i morgen, ja. Og banka meg. Jentens første intervaller på en evighet. Det merker jeg. Jeg svetter liksom ut av halsen. Ja, det blir hummer til middag. Ja, det blir det. Da har jeg kommet hjem fra trening. Jeg har spist litt grønnsakssuppe som jeg lagde i går, og jeg har dusjet. Jeg kan ikke beskrive hvor deilig det er å bare dusje og fikse det håret her. Altså, det tar 0,9. I forhold til forbanna extensions, som tar nesten en time. Ja, det tar en time fra du liksom dusjer til du har det føna ferdig da. Og nå er det altså så kort og digg. Bare mitt hår liksom. Nå tenkte jeg å redigere. Klokka er nå 4 snart. Jeg får ikke gjort en dritt. Jeg kan ikke dra noe sted fordi at jeg venter på svar fra en kunde. Så det er litt teit. Må ærlig innrømme at det verste jeg vet er når kunder bruker en evighet og bare forventer at vi skal levere det med en gang. Det er ganske slitsomt, om jeg får lov til å si det selv, men ja, da får man vært hjemme. Jeg tror jeg trenger det egentlig å bare være hjemme og på en måte ta ting litt rolig. Ja, da skal jeg bare se på YouTube, redigere, og det er det som skjer i dag, og jeg ser helt flekket ut. Det er altså fy, liksom. Så jeg må få fjernet det etterpå, men jeg fikk ikke av alt. Det var, det er som jeg har et eller annet.